Vi i NC Media tok initiativ til Norwegian Cognitive Center fordi kunstig intelligens det viktigste verktøyet for innovasjon, vekst og konkurranseevne i årene fremover, og vil ha stor påvirkning for hvordan vi vil arbeide og leve i fremtiden. Dette ikke en sektorproblemstilling som vi kunne løse alene for vår næring. Det en teknologi som utvikles og anvendes på tvers av bransjer og sektorer, og som vi må være flere sammen for å løse. PropTech Innovation bidrar i Norwegian Cognitive Center fordi kunstig intelligens i stor grad vil påvirke utviklingen i bygg, anlegg og eiendomsbransjen. Vi har allerede i dag medlemsselskap som bruker kunstig intelligens, for eksempel til plassering og utforming av bygningsmasse. Og en rapport fra konsulentselskapet Accenture slår fast at kunstig intelligens vil være en av de viktigste faktorene for den fremtidige veksten i verdiskapningen i bransjen. Derfor blir det kognitive senteret en viktig ressurs for PropTech Innovation. Næringslivet endrer seg i takt med ny teknologi og ny kunnskap. Kunstig intelligens vil gi mange bedrifter mange spennende muligheter som vi ikke ser rekkevidden av i dag. Derfor har vi engasjert oss i Norwegian Cognitive Center. Senteret vil gjøre at mange bedrifter blir mer konkurransedyktige, spesielt internasjonalt. I tillegg så vil senteret gjøre at regionen vår blir mer attraktiv og tiltrekker seg nye virksomheter og mennesker med ny kunnskap. Framtidens næringsliv her nå. IGC Ocean Technology ønsker vi å øke vår kompetanse og kapabilitet på kunstig intelligens, og dermed sikre den verdensledende posisjonen som norske havnæringer og undervannsteknologi har i dag. Derfor tar vi del i NCC. Vi anerkjenner og vi jobber aktivt med strukturer som bryter ned tradisjonell silotenking, og som gjør det enklere for bedrifter og bransjer å dele beste praksis og lære fra hverandre. Bankfinansforsikring har hatt en enorm utvikling ved hjelp av innovasjon de siste årene. Finance Innovation er med i Cognitive Center fordi AI vil akselerere denne utviklingen enda videre i årene som kommer. Vi i Bergen kommune har engasjert oss i Norwegian Cognitive Center fordi forskning og utdanning må kombineres med spennende og gode arbeidsplasser. Vi må stanse hjerneflukt fra byen gjennom å skape attraktive arbeidsplasser i et attraktivt og bærekraftig bysamfunn. Vi har samtidig iverksatt flere prosjekter som skal gi en enklere hverdag for innbyggere, næringsliv og frivillige organisasjoner. Kunstig intelligens et redskap for dette, og prosjektene passer som hånd i hanske med det senteret skal gjøre. Vi i Seafood Innovation Cluster bidrar til Norwegian Cognitive Center, for vi vet at kunnskap og viljen til å satse det som har gjort sjømatnæringen til det den i dag, og har vokst seg stor langs hele kysten. Med økt kunnskap og vilje til å satse på kunstig intelligens kan vi få til forbedret produksjon, økt lønnsomhet, flere spennende arbeidsplasser og økt bærekraft for virksomheter over hele vårt langstrakte land. Norge er et høyt digitalisert land med flere verdensledende nærings- og teknologimiljøer. Og Vestlandet og Bergen et knutepunkt for noen av de viktigste næringene. Vi i IBM er opptatt av at våre kunder skal kunne skape reell verdi og sine data på en effektiv og etisk måte. Det data fra de ulike industriene som nøkkelen til å gjøre kunstig intelligens bedre og mer presis. Dette akkurat hva Norwegian Cognitive Center jobber med, nemlig å tilrettelegge for at bedrifter i regionen skal kunne bruke kunstig intelligens for verdiskapning. Gjennom partnerskapet får vi i IBM tilgang til NCCs kunnskap og praksis, og i retur får senteret tilgang til vår globale kompetanse på kunstig intelligens, og ikke minst Watson, som har gitt IBM et forsprang som verdensledende innenfor kunstig intelligens. Hei, mitt navn Odd Gurvin. Velkommen til webinaret AI for ledere. Jeg prosjektleder i Norwegian Cognitive Center. I dag snakker jeg til deg som leder. For det normalt sett når du gjennomfører eller setter i gang et teknologiprosjekt, så forventer du en klar prosjektplan med et klar budsjett og en klar deadline til løsningen skal være ferdig. Og
Hvis det ikke er innenfor de rammene som du har, så kjører du kanskje en ny runde for å skape en forutsigbarhet i det du setter i gang. Årsaken til dette her, det ligger litt i den kulturen vi som nordmenn har. Det er fra styret ned til administrasjon og ned i produksjon og organisasjon. Rett og slett for å skape forutsigbarhet og trygghet. Utviklingen av kunstig intelligens er ikke alltid like forutsigbarhet. Rett og slett fordi at det innebærer masse research, det innebærer masse eksperimentering, og det er innovasjon du holder på med. Det er veldig krevende å budsjettere, og et endelig scope og en endelig deadline er vanskelig å få til. Men oppsiden vil være enorm, og det finnes måter å redusere denne usikkerheten på. Dette her er heller ikke isolert oppgaver som du kan outsource til ditt konsulentselskap. Gjør det gjerne sammen med konsulentselskapet, men bygg kompetanse på prosesser og metodikk internt, for etter hvert vil dette her omfavne hele organisasjonen din. Og for å ta ut fremtidig verdi, så er det organisasjonen selv som må eie dette. Budskapet mitt da til deg som leder, det er å bygge kompetanse blant de ansatte, gi de støtte og tillit, og ikke minst verktøy. Og dette er litt av grunnen til at Norwegian Cognitive Center eksisterer. Vi er et hybridprosjekt mellom offentlig og det private, og er eid av de ulike næringsklyngene. Og indirekte så er det dermed dere som er medlem i de klyngene som eier oss. I tillegg så har vi fått med bred støtte fra akademia, fra forskning, offentlig forvaltning, helse og ikke minst teknologipartneren vår IBM. Vår jobb, som egentlig alle klyngene er, det er å øke, hjelpe din virksomhet til å øke kompetansen på hva som helst. Men for vår del så handler det om å ta i bruk kunstig intelligens, slik at du øker din konkurransekraft og gir deg et bedre grunnlag til å forme vår felles fremtid. Vi har utviklet en lavterskelarena, lavterskel lærings- og opplevelsearena, der målsetningen er å engasjere, inspirere og gi verdiskapende kompetansehevning innenfor bruk av kunstig intelligens, som blant annet dette webinaret er en del av. I dag skal vi få høre flere innlegg fra både eiere og partnere, samt vi skal få høre noen av organisasjonene som kommer langt i bruk av kunstig intelligens og har begynt å høste verdifulle erfaringer og effekt av det. Først ut er en klar melding fra innovasjonsdirektøren i IBM Norge, Thomas Anglero, men aller først en hilsen fra digitaliseringsministeren. God morgen. Og takk for invitasjonen til å åpne dette lederseminaret. Jeg er veldig glad for at dere har valgt å bruke dagen på kunstig intelligens. Det er et veldig aktuelt tema, og viktig tema, som kommer til å få stor betydning for hele samfunnet i årene som kommer. Og vi ser allerede konturene av flere store samfunnstrender, som vil bli enda tydeligere i årene som kommer, med en eldrebølge, klimaendring og økt globalisering. Det er da vi vet at vi er nødt til å jobbe smartere og mer effektivt for å opprettholde konkurransekraften og velferdsnivået i fremtiden. Kunstig intelligens kommer til å være helt sentralt i dette arbeidet. Og dere har hørt det før, men det er stadig like sant. Norge har mange forutsetninger som gjør at vi kan lykkes med kunstig intelligens. For vi er mer teknologisk avansert og digitalisert i industrien, næringslivet og offentlig sektor enn de aller fleste andre land. Vi har også en av de mest digitaliserte offentlige sektorene i verden. Det norske samfunnet har dessuten høy grad av tillit og noen grunnleggende verdier som gjennomsyrer landet vårt. Det er disse fortrinnene vi må bygge videre på i utviklingen og bruken av kunstig intelligens. Jeg er opptatt av at kunstig intelligens som utvikles og brukes i Norge skal bygge på etiske prinsipper og ivareta den enkeltes integritet og personvern. Og i en global konkurranse så kan det bli et viktig konkurransefortrinn at Norge går foran for å utvikle menneskevennlig og pålitelig kunstig intelligens. Kunstig intelligens er ikke lenger nytt, og wow-faktoren har lagt seg litt. Derfor er det bra at dere som ledere nå har oppmerksomheten rettet mot hva som kommer.
Hva vil kreves for å ta i bruk denne typen teknologi, sånn at den kan skape verdier for vår virksomhet? Jeg håper at dere i løpet av dagen vil reflektere litt over hva slags kompetanse de ansatte vil trenge. Hvilke data har din virksomhet, og hvordan kan de her deles og utnyttes best mulig? Hvordan sikrer dere kvaliteten på dataen, og hvordan sikrer vi personvernet? Vi i regjeringen skal fortsette å følge opp den nasjonale strategien for kunstig intelligens. Og her er dere også en viktig del. Å utnytte hverandres sterke sider, dele kompetansen og ta i bruk ny og banebryte teknologi til det beste for samfunnet. Det, folkens, det er intelligens det. Helt på ekte. Lykke til med seminaret i dag. Hi, I'm Thomas Anglero, IBM's Nordic Director of Innovation. And I've been asked to inspire you, really to just wake you up about what's everything that's going on in technology, especially in artificial intelligence, here in Norway, around the world. The time is now to innovate. The time is now to get going. So I'm going to give you some stories, some examples to show you what's been happening while we've all been locked down in our homes, but the technology hasn't. So let's start this journey. I'm sure most of you have heard this big news. Amazon's here. Amazon will be in Sweden this fall. So pretty much set your clock to about 100 days and counting down. And 100 days from now, the biggest retailer in the world, the retailer who's perfected their business model and technology in the United States, in Germany, France, Australia, and they win every time. No government can stop them, no business can stop them. And they're in Sweden. Now, let's take this into account. A lot of businesses in Norway have moved their warehouses to Sweden to cut down on costs. Who's going to be based in Sweden now? Amazon's here in less than 100 days. And by the way, a lot of Norwegians tell me a lot of stories. You know, I grew up in a small town that's separated from other towns because of the big mountains and the fjords. Amazon perfected the business model and technology behind drones and the AI that runs drones in the city of Seattle. They got it to go around all the skyscrapers. So let me tell you, when I say they're coming, they're coming. Think about it. Let's look at this next one. This is really interesting. The OpenAI Foundation is a foundation of companies all contributing their information, their resources, their time to the development of AI openly, for free. And you probably heard of their number one leader, the most famous representative, runs a little company called Tesla, Elon Musk. This is what he contributes his allotted technology to. Their service, their AI, is called GPT. And it's up to their third version. That's why it's called GPT-3. And version 3 was made available to the public about a month ago, completely for free. I'll keep on pounding that home. And any of you could use it. Now, what's the most amazing thing about it is, you know, OpenAI? AI is as smart as the data you give it. So what they fed it is the entire internet. Their software, their AI, reads, listens, learns. You know YouTube, there's over 10,000 videos uploaded to YouTube every minute. It's consuming all that information. It's consuming information happening all over the world all the time. And then people like me and you and your company could use it. And all you do is you write it a question. So let's look at a funny story that happened. This just happened the other day. A student at the University of Berkeley said, let me ask GPT-3, the OpenAI software, what happens in the world of technology and security? Just tell me what's going on. GPT-3 gave him a reply, and he thought he would get maybe a sentence or a paragraph. He got back a whole article. He took the article and he posted on one of the top security websites called Hacker News. It ended up being the number one article on Hacker News. Now, Hacker News is a website that all the top security experts in the world go to. They consider this a top resource for security information. They chose this as the number one article. Do you understand that the information that this AI is able to generate, that the top security experts in the world named it as number one? It was legible, it was understandable, it was articulate. Let's give you another example. Or let me show you a little bit more in AI technology. I'm just going to keep on teasing you. A lot of you out there might be lawyers. Now, the other day, I had a friend of mine, Harold. He came over to my house. He's a lawyer. He's a tax lawyer. And well, Harold's a little bit boring, but he admitted it. Lawyers are very conservative. And even in this world of conservative lawyers, 2 years ago, an Israeli startup company called LawGeeks, they launched an AI service, and they said that it's better than a lawyer. And as you can see on this slide,
it actually beat in the competition lawyers in terms of contractual law, looking at a contract and who could get the most information out of that contract, who could come out with the best final contract to give to the client saying, this is an excellent contract to go forward with your business deal. What is relevant to Norway is that just last week, Dagens Næringsliv wrote an article saying that during the times of COVID, the legal industry, the most conservative industry in Norway, had started to get in his own war because there's not enough business going around. And they started to compete on price, and the price started to drop. And this isn't without the influence of AI. This AI has already been proven to be better than lawyers. And this company has 200 of the top law firms in the United States using their software. And in Norway, we're competing with each other. And now here comes AI. Do you understand? Even in the in this vertical, this industry vertical of legal lawyers, which is conservative, that is even being disrupted. Do you understand? The time is now. Now, if I haven't gotten your attention, let's try this one. Two attractive women, yes? These women are two of the top models in the world. The woman on the left, her name is Shadu, and the woman on the right, her name is Mikaela. Guess what? They're not real. They're AI, they're CGI drawings. And yet they're the top models in the world. But let's take it one step further. Shadu was just named by Vogue magazine as one of the top models in the world. She's utilized by companies, corporations, their marketing campaigns. She even does runway walk shows. She wears all their design of clothing. And what they realize is, if you're a normal model, you have to fly them someplace in the world. They usually get sick. They need to take breaks. They need to eat. But this doesn't. It's always perfect. Now, you might think this is like, what is this? This means nothing. This means everything. This means that corporations, the biggest corporations in the world, are choosing AI. And by the way, you could interview her. She could talk. And they're choosing AI to be the future of their brand. And this has been going on for quite some time. Let me take it one step higher. Mikaela is also a model, but she's also a singing artist. And if I had more time, I would play her music video, but go on YouTube and you can check it out. She is in top demand. She has over 2 million Instagram followers and AI. And she shoots music videos. And in the music videos, she's on demand by the top artists, top music producers in the world. There actually is a waiting list to shoot a music video with her. And she doesn't stand there. She's dancing, she's grooving, she's doing everything. Do you understand the shift that has happened? While we've been locked in our houses with COVID, while we've been in Norway saying, things ta teed, the world has continued to go. Disruption is happening everywhere. And all of a sudden, our kids and maybe our friends are following people like Mikaela. And she has 2 million followers and she's an influencer. By the way, corporations have to pay this AI when they want to market their stuff. I mean, it makes my head spin. But this is the world that we're in. And this is why you need to act now. I hope I got your attention and I hope you got you to think to start acting, because this is not what's coming, this is here. You have Amazon, you have lawyers, you have the AI with clothing, modeling, all these business verticals. Think about it. You put it all together, Leaton Norway is not so little anymore. It's dead center of disruption, especially in technology. If you need assistance, me, our CTO, Luke Vettenberg, who you saw earlier today or later today during this conference, my colleague Stein here, who is at the Media Center Bergen, we're here to help you. And most importantly, one big thing at IBM, we know that most of you have family. So we understand when you're at work, you're working. And when you're home, you're a family person. We take care of that too. IBM, we offer AI classes and lessons for kids, students and teachers, kids starting from kindergarten all the way up. So we have classes to educate them on AI. So your child, your children, your family and friends are not left out from this wave. So if you and your company need help, come to us, we'll help you out. If your family need help, we'll help you out as well. I'm Thomas Anglero, and I truly hope I've inspired you and I got you not just to think, but to do, because it is happening or it has happened. But IBM, we're here to help you. So thank you very much.
Tusen takk til Thomas. Dette var veldig inspirerende og nyttig, og uten, det er uten tvil en spennende fremtid som vi går i møte. Neste ut er to ulike ledere fra ulike typer av sektorer som allerede har tatt i bruk kunstig intelligens og høstet erfaringer utifra dem, og kan si litt om hvordan deres reiser har vært. Først ut er Karl Ove Årby fra Trygg og NHH med et case fra forsikringsbransjen. Karl Ove sitter også i vårt faglige råd og vil være bidragsyter til at det kognitive senteret utvikler seg i en sånn retning som ivaretar industrien sitt behov. Velkommen til Karl Ove. Mitt navn er Karl Ove Årby. Jeg har ansvar for customer og claim analytics i Trygg forsikring, og har også en bistilling ved NHH, hvor jeg blant annet underviser i Insurance Analytics. I dag så har jeg en litt fremoverlent titel, kanskje, hvordan AI slash data endret alt. Og faktum er vel at det allerede har endret alt. Men i dag så du har jo da en iPhone på lommen, du beveger deg i byrommet, du kjører bil, alt er fylt av algoritmer, alt følger deg. Men i dag har jeg tenkt å fokusere litt nærmere på hvordan AI kan endre din bedrift, hvordan du kan benytte AI på en god måte i din bedrift for å hente det beste ut av AI. Vi bruker begrepet AI her, og det må jo defineres. Hva er AI? Slik jeg ser det, så det finnes flere definisjoner, men slik jeg ser det, så er AI, eller kunstig intelligens, som vi kaller på norsk, en rasjonell agent, en slags veldig rasjonell, syntetisk person, som hjelper deg til å ta de riktige beslutningene. Altså, og det betyr at AI i denne sammenhengen, som jeg ser det, også kan oversettes til det jeg kaller datadrevne beslutninger. Og hva er datadrevne beslutninger? Jo, det ene er at du gjennom en datadreven beslutning utnytter alle relevante data. Alt som er relevant for beslutningen bør utnyttes i en slik beslutning. Det ønsker du selv også som en person. Men i en kunstig intelligens situasjon så er det jo viktig da å ha de relevante dataene på plass. Det andre er at en datadreven beslutning også innebærer at beslutningene dine blir konsistente. Slik at gitt at omgivelsene dine er upåvirket eller ikke endret, så vil du få en beslutning som er lik i dag og i morgen og i overmorgen, så lenge verden er lik. Men den dagen ting endrer seg, så vil det også selvfølgelig være endring i beslutninger som følge av data. Så dette betyr at når jeg nå har definert AI slik jeg mener det, slik det er i denne konteksten, så har jeg lyst til å peke på at AI er et supereffektivt virkemiddel for å oppnå din mål, men det må jobbe sammen med det jeg også kaller HI, eller Human Intelligence. Det er sammen, altså en organisasjon som består av mennesker og maskiner, kan sammen skape noe som er en varig konkurransekraft, en varig konkurransefortrinn. Din AI, den kan se mønstre, den kan regne lynhurtig, den står alltid klar, alltid beredt, 24/7, den blir aldri sliten, går ikke til streik, og den kan alltid gjenskape eksakt de beslutninger som den lagde i går, gitt at de dataene som kom inn er de samme i dag som i går. Men din AI kan ikke hjelpe deg til å sette mål og definere strategier. Den kan ikke være veldig kreativ. Jo, det er en del forskere som jobber med AI og kreativitet, men det er ikke hyllevare ute i verden i dag. Og den kan heller ikke danne ulike scenarier som er viktige i en strategisk setting for en mer bedrift. Så man må huske på at AI er et virkemiddel for å nå ditt mål. Det er ikke slik at å bare sette i gang og satse på AI, så vil bedriften din bli en mye mer effektiv bedrift. Man må sette det inn i en kontekst.
Og det også en viktig forskjell mellom det jeg kaller AI og HI, altså Human Intelligence. AI kan ikke hjelpe oss med å identifisere hvilke problemer vi skal løse. Det må vi selv finne ut som den altså HI-delen av din organisasjon. Men selvfølgelig, AI kan alltid hjelpe oss med å løse problemer kostnadseffektivt, mer riktig og alltid konsistent. Ok, så det handler altså om å kombinere det beste fra to verdener, slik jeg ser det. Og man må aldri glemme at HI, Human Intelligence, det er sjefen i denne settingen. Ok, det viser seg i midlertid at to nylige studier her, jeg henviser til den ene studien, at dette er ikke noe walk in the park for mange bedrifter. Det viser seg at det er veldig vanskelig for bedriftene å sette AI inn i en kontekst, inn i bedriften, på en måte som trekker det beste ut av begge verdener. Det viser seg at mange bedrifter som kalte seg data-driven for si 3 år siden, en mindre andel av de kaller seg data-driven i dag. Så det er problemer. Det er problemer med å få implementert kunstig intelligens, AI, algoritmer, data på en god måte i mange organisasjoner. Man møter altså hindringer som man kanskje ikke tenkte på. Så derfor i dag har jeg tenkt å gå gjennom 7 punkter jeg mener er viktig for å komme dit, for å komme til en tilstand hvor du faktisk kan få maksimert utnyttelsen av din AI, dine algoritmer, din maskinlæring. Punkt 1. Du må ha en tydelig målsetning for din AI, ditt syntetiske menneske, so to speak, og den må forankres på toppen. For det er jo slik, er det ikke slik, at du setter tydelig mål for din human part av organisasjonen, altså du setter tydelig mål for dine medarbeidere, for deg selv, og en gang iblant så må du ha en medarbeidersamtale med dine medarbeidere for å gå igjennom målene. Du må også ha medarbeidersamtale med din AI, skal dette fungere godt. Og AI må på en måte, på samme måte som HI, ha en slags eksakt målfunksjon som man skal forholde seg til, og man må eksakt vite hva man skal bruke AI til. Og det krever et nært og dypt samarbeid mellom forretning og data science, som jeg sier. Det holder altså ikke å bare ansette 2 data scientists, sette på en bakrom og be de komme med noe smart. Det var punkt 1. Punkt 2. Det er helt sentralt at du, dine data reflekterer hele kundereisen. De fleste bedrifter har datasystemer som ikke snakker med hverandre. De er kanskje implementert på en effektiv måte, men det betyr også at de er gjerne implementert uten for mye avhengigheter. Men AI, din syntetisk person, de hater datasiloer. Så det å bygge sammen dine data fra datamodeller til ekte kundereisedata, det er et helt sentralt element i reisen mot å effektivt utnytte AI. Det vil være en lang reise for mange, jeg kaller det analoge bedrifter, men det er en nødvendig reise. Punkt 3 er ekstremt viktig, mener jeg, og det er å bruke tid på å forstå dine data. Du kan ha så mye big data du vil, men det er ekstremt viktig å på en måte også utvikle smart data. Og den reisen må alle i organisasjonen være med på, i mitt hode i alle fall. Man må trene seg selv, egentlig, til å foreta beslutninger på basis av insights i de datagrunnlagene man bruker for å bygge algoritmene. Og man må gjøre det sammen med forretningen, slik at det blir en felles reise for hele organisasjonen. Og det er jo sånn at hver gang du får en insight fra noen data, så er det ikke sikkert det hjelper din AI umiddelbart, men det hjelper åpenbart din HI-del av organisasjonen til å ta bedre beslutninger fremover. For HI også trenger jo data på akkurat samme måte som AI, bare at HI, altså vår Human Intelligence, kan tolke og forholde seg til litt mer ustrukturerte data enn AI. Punkt 4 i mitt hode er, ikke tro at den første AI-modell gir deg en kiste med gull. Du kan kanskje bygge en modell, en algoritme, en maskinlæringsalgoritme på basis av noen gamle data,
Men tenk om du skal implementere en helt ny prosess som helt annerledes, akkurat som og da dine data relevante? Ville du analysere markedene i Vesttyskland ved å bruke data fra Sovjetunionen? Neppe. Det samme det her. Du må på en måte forholde deg til hva du skal bruke prosessen til, og da benytte de dataene fra systemene på en god måte. Så du må forberede deg på noen blindveier. Og det andre du må ta vare på dine AI-data. Altså, det vil si at den modellen du lager, den produserer også data, akkurat som dine systemer produserer data. Og du må bare ta disse AI-dataene for å kunne måle effekten av modellene du implementerer. Og det kaller jeg å bygge feedback loops, altså modellene produserer noen data. Vi må ta disse dataene, se på disse prediksjonene, forholde dem til de faktiske realisasjoner av data, og se om modellen treffer. Så AI må lære av sine feil på akkurat samme måte som du og jeg lærer av våre feil. Forhåpentligvis gjør vi det. Du må hele tiden eksperimentere. Dette er punkt 5. For du vet ikke på forhånd hvilken AI-modell eller AI-understøttet prosess som virker best. Så i mitt hode så det viktig å utvikle flere modeller, teste ut flere modeller samtidig. Bruk AB-testing, bruk det vi kaller eller randomisert testing, fordi at slik testing kan gi deg definitive svar på om A eller B virker best. Og det også en lang kunnskaps- og kulturell reise for de fleste organisasjoner, men helt sentral for etter hvert å finslipe, kan du si, AI-kniven, slik at den går fra en sløv tilstand til å bli sylskarp på et eller annet tidspunkt. Implementert tidlig, det mitt sjette punkt. Ikke vær redd for å reversere. Det ingenting som blir perfekt. Så jeg tror at har du en modell som du har lyst til å prøve ut, en algoritme som du har lyst til å prøve ut, forsøk å implementere den så tidlig som mulig. Høst erfaringer. Og hvis du redd for at du skal skru av hele bedriften, så må du også sørge for å selvfølgelig implementere dem med reverseringsmuligheter. Bruk små piloter, bruk Minimum Viable Products, MVP, metoder som kan gjøre at du reduserer konsekvensen dersom ting går galt. Og det viktig å feile, og nettopp feilene du skaffer deg unik kunnskap som flytter deg og din bedrift videre, og det viktig å ivareta. Så dette bringer meg egentlig til mitt syvende og siste punkt i dag, at det tar tid å komme til det vi kaller datadrevne beslutninger. Og det litt slik, sånn som jeg ser det, at veien målet. Det flere små, det ofte små gevinster, men de kan bli mange hvis du får AI og HI til å jobbe målrettet sammen. Så det AI og HI hånd i hånd. Og det kan gjensidig styrke hverandre og skape nettopp denne konkurransekraften som man trenger. Og det jo slik at man må i alle fall ha konkurransekraft slik at man løper fra den nest dårligste i det konkurransefeltet. Så lenge du ikke dårligst, så du i alle fall reddet som regel. Og da må du bruke AI, som jeg ser det, sammen med HI for å få dette til. Og når den reisen på en måte kommet langt nok, så vil du se, når du ser deg tilbake, så har AI nesten endret alt. Takk for meg. Trond Katnes fra Grieg Seafood har allerede startet den digitale transformasjonen av organisasjonen. Vi skal høre litt på hvordan de har jobbet, og deres erfaringer de har høstet ut fra sitt prosjekt. Jeg Trond Katnes. Jeg skal snakke litt om maskinlæring og verdien av maskinlæring som fra en leder til en annen leder. Verdien av maskinlæring, ja, hvor langt det et tau. Det avhenger helt og holdent av forretningsledelsen, forståelse av potensialet rundt maskinlæring og den samme virksomhetens evne til å endre seg i forhold til det man ønsker å oppnå. Maskinlæring og digital transformasjon er nødt til å være uttalte innsatsfaktorer i virksomhetens forretningsstrategi. Alle virksomheter har minst fire pilarer.
Disse pilarene her kan listes i prosesser, altså alle produksjons- og salgs- og markeds-, administrative og støttefunksjoner i selskapets verdikjede. I tillegg har vi teknologi, alle de tekniske innsatskomponentene til støtteprosessene, menneskene i organisasjonen, de som skal utøve dette og kontrollere at prosessene faktisk fungerer som de skal. I tillegg så har vi da datahåndteringen, som er kjernen i hvordan vi skal bruke maskinhåndtering i forhold til å forbedre alle elementer rundt folk, rundt prosesser og teknologi. Dette skal vi kikke litt nærmere på nå. Maskinlæring og datahåndtering. Det er sånn at prosessforbedringer og forretningsverdi, det muliggjøres gjennom at den digitale plattformen er bygget nettopp for å ha de egenskapene som skal til. Vi må ha fokus på datakvalitet og datamengde. Riktig kvalitet, standardiserte datasett, nøyaktige datasett, og her kommer jo maskin- og datafangst inn som en vesentlig komponent i forhold til å få nøyaktige data. Gjennom standardisering i dataprotokoller og datagrensesnitt, gjennom harmonisering av ulike systemers egenskaper og datainnsamling, så er vi i stand til å samle mye data om veldig mange elementer i verdikjeden vår, og på en måte som gjør oss i stand til å analysere de dataene vi får inn. I tillegg så er vi nødt til å ha databærekraft. Vi er nødt til å bygge veier som vi kan flytte dataene på, sånn at vi evner å ta dataene fra der de blir fanget og inn til der vi skal behandle dem. Vi må bygge dataanalysekapasitet innad i virksomheten vår for å kunne utnytte og finne detaljene, finne sammenhenger, finne markører i datasettene våre, som gjør at vi evner å skille klinten fra hveten på en helt annen måte enn det vi har klart før. Og her kommer jo da maskinlæringen inn, og vi bygger algoritmer, vi bygger matematiske modeller for nettopp å kunne sammenligne ulike datasett og finne variabler som vi ikke kan se med det blotte øyet, uavhengig av hvilken virksomhet som vi er i dag. Tar man da maskinlæringen og de algoritmene opp og prosesserer det inn i automatisering, så har vi en uendelig mye bedre virksomhetsstyring som er basert på fakta og informasjon som vi henter ut fra datasettene våre. Og derav får vi også bedre beslutningsstøtte i det vi holder på med til hverdagen. Men det er jo klart at dette har en influering på de resterende områder som vi skal snakke om, de øvrige pilarene. Maskinlæring og prosesser. Vi bruker maskinlæring til å optimalisere måten vi utøver prosessene våre på. Gjennom å identifisere ulike avvik i datasettene våre, gjennom å analysere på hvordan vi utøver arbeidet vårt, så kan vi altså med maskinlæring identifisere bedre måter å jobbe på. Vi kan introdusere maskinlæring på repetitive aktiviteter, som igjen gjør at effektiviteten i virksomheten vår blir bedre. Optimalisering av output handler jo da om å få bedre tjenester ute i produkter i andre enden, mens effektivisering på input handler jo da om å ha de riktige innsatskomponentene, som igjen er enklere å identifisere gjennom god dataanalyse og maskinlæringskomponent. Vi kan introdusere automasjon, styring og kontroll på en helt annen måte enn det vi tidligere har gjort i ulike virksomheter, fordi at vi har fakta i bunn, og vi har dataanalyse, vi har maskinlæring som bringer oss mye nærmere der vi ønsker å være. En annen komponent i dette handler jo om sporbarhet i datasettene våre. Har vi standardisert, har vi gjort det som vi har vært innom tidligere her i forhold til dataplattformen vår, så har vi en åpenhet i datasettene våre som vi selv kan gå inn i og identifisere verdien av. Vi kan velge hvilken av disse dataene vi vil dele med andre. Vi har sporbarhet gjennomgående i hele produksjonslinjen vår. Og en annen element er jo dette også at ved hjelp av maskinlæring så kan man også gå mer fra det å produsere produkter til å produsere tjenester. Gjennom det å ha innsikt i oppetid på sensorikk eller på maskiner, eller det å ha en bedre innsikt i hvordan kundenes atferd er, så kan du faktisk, i stedet for å fokusere på å produsere produkter, så kan du fokusere på å produsere tjenester. Altså du går inn og garanterer oppetid og ytelser i stedet for å selge komponenter. Og da er du betydelig lenger inne i diskusjonen rundt verdien av tjenesten som du introduserer til en virksomhet. Altså er det et potensiale for å ta høyere pris, komme tettere på forretningen til kunden.
Maskinlæring og teknologi. Det må være en investeringsvilje i virksomheten i ny teknologi i et helhetlig perspektiv. I et helhetlig perspektiv, det betyr også det at igjen, maskinlæring, digitalisering må være en del av forretningsstrategien i virksomheten. Da gjøres investeringer nettopp i en overordnet betraktning, og derav også ser man sammenhenger gjennom de ulike investeringsbegrepene som gjøres. Du kan automatisere datafangsten på en helt annen måte ved en helhetlig tankesett. Ikke minst også på fokus på åpne grensesnitt og protokoller, en vesentlig komponent her i denne konteksten. Vi også oppnår jo det at du har økt fleksibilitet i teknologiporteføljen, fordi at hvis du standardiserer på datagrensesnitt og protokoller, altså de datasettene som skal ut av den sensoren, eller det produktet, så kan du faktisk standardisere nærmere kunden, altså på et grensesnitt, fordi at det er ikke viktig hva den komponenten heter. Det er ikke viktig om det er en Mercedes, eller om det er en Porsche, eller om det er en Volvo som du egentlig kjører. Det viktige her er at du faktisk blir brakt fra A til B. Og ny teknologi, det betyr jo samtidig også endret fokus på vedlikeholdsregime og økt fokus på oppetid og dataprecisjon. Det betyr at folk må gjerne gjøre andre innslag, må gjerne andre oppgaver, type vedlikehold av teknologi, kontra det at man tidligere drev andre mer manuelle produksjoner før denne teknologien kom inn. Økt fokus på oppetid og dataprecisjon har vi vært innom. Det betyr at du kan flytte fokus igjen fra produkt til tjeneste. Og så handler jo dette om mennesker, og det er kanskje noe av det viktigste av alt oppi denne konteksten her. Så når man snakker om maskinlæring og kunstig intelligens og det ene med det andre, så erfarer vi jo gjerne det at det kommer litt pigger ut fra de som skal jobbe med dette, og som vi har ansatt i dag i ulike prosesser. Og her handler dette om kommunikasjon og motivasjon. Hvordan evner vi å ta bort trussel for den enkelte ansatte? Vi er ikke her for å nappe teppe under beina på folk. Vi er her for å skape stabile, langsiktige arbeidskraft, eller arbeidsplasser, og heller tilby et endret oppgavespekter og nye stillinger, enn at vi blir sittende igjen i et traume i ettertid, for det at verden rundt oss gikk videre, mens vi ble sittende igjen og klamret oss til det gamle. Og det handler jo da også om å ta frem fakta, vise funn i datasettene våre, nemlig å motivere til en nysgjerrighetskultur i virksomhetene. Fakta er faktisk det nye gullet i virksomhetene våre. Og hvis vi legger til rette for god opplæring, etterutdanning for de ansatte, ja, så ser vi også talentene vi har med oss inn i en ny æra, hvor kunstig intelligens, digitalisering, maskinlæring er ord som kommer til å treffe oss før eller siden. Så avslutningsvis, de viktigste suksessfaktorene for en operasjonell verdi av maskinlæring. Hvordan skal virksomheten evne å ta ut dette? Jo, vi har vært innom komponenter innenfor teknologi, innenfor prosesser og innenfor folk, mennesker som vi jobber med, og innenfor datahåndtering. Den viktigste komponenten ligger likevel i hvordan evner du selv å endre din egen virksomhet. Hvor er motivasjonen din? Verdien av maskinlæring er altså direkte avhengig av virksomhetens evne til endring. Det må være en helt tydelig fokus på hvorfor skal vi endre. Jo, det må være en strategisk beslutning. Handler det om bærekraft, bedre miljøtiltak, den type ting? Handler det om ny forretningsmodell? Handler det om en markedstilpasning? Handler det om konkurransefortrinn? Eller handler det rett og slett om å overleve? Disse fasettene her er helt vesentlige å få kommunisert inn i egen virksomhet, og for den saks skyld deler av de tar de ut også. Og så handler det ikke minst om hvordan skal vi gjennomføre det. Jo, det må være en strategisk fokus på disse tingene. Det må være et endringsbudsjett. Det må være en organisering rundt det som kunne endre seg. Og så handler det om involvering i X, Y og Z-aksen. Det handler ikke bare om en monolog om endring. Det handler om en involvering for å få hele virksomheten med seg. Og det handler om delegering, og det handler også om ansvar og myndighet internt i egen organisasjon. Og når du har disse elementene her, så har du også utviklet en egen metodikk for endring. Skal det være et type proof of concept? Skal det være en pilot? Eller skal du bare gå all in med en big bang med en gang?
Når alle disse elementene klarer, så handler det om intern kommunikasjon. Å få med seg besetningen inn i dette. Og kanskje den viktigste for en stadig endringsreise, det handler jo om effektmåling. Hva fikk vi ut av den endringen? Hvordan kan vi endre oss enda mer? Er det andre områder vi skal ende på? Det handler altså om den varige reisen som alle virksomheter står i en digital verden, nemlig en konstant reise mot et nytt mål. Takk for meg. Tusen takk til Karl-Ove og Trond. Jeg håper dette var med på å inspirere deg til å begynne å jobbe med dette i din virksomhet. Til å utvikle nye prosesser og nye tjenester. Når vi snakker om nye tjenester, så bruker vi litt tid på å fortelle hva som er klart til deg her og nå i det kognitive senteret. Hvis vi går en veke tilbake i tid, så kunne vi lese i nesten alle landets aviser om studentene som ved hjelp av kunstig intelligens fikk satt sine karakterer. Dette gikk ikke helt som det skulle, rett og slett fordi at kvaliteten på den kunstige intelligensen ikke var god nok. Og dette gikk litt galt og vil påvirke mange av de studentene langt fremover. Området som vi jobber med har derfor veldig mange fasetter. Og vi må derfor følge en del grunnprinsipp som, i de nye løsningene som vi utvikler her sammen. Det må bygge på etiske prinsipper, herunder respektere menneskerettighetene og demokratiet. Det må bidra til ansvarlig og pålitelig kunstig intelligens. Den skal ivareta det enkeltes integritet og personvern, og den skal ivareta digital sikkerhet inn i det som bygges. Vi har derfor bygget et rammeverk som ivaretar disse elementene, og har et faglig råd med erfarne mennesker fra utvikling av kunstig intelligens, både fra forskning, akademia og næringsliv, som skal hjelpe oss å få riktig utvikling på senteret når det gjelder innhold. Vi har her i labben 650 kvadratmeter med lokale, stappfullt av både teknisk utstyr og programvare. Vi kan ikke minst gi tilgang, veldig rask tilgang, til relevant kompetanse innenfor kunstig intelligens. Sånn som det var nevnt innledningsvis, så består mye av det vi skal jobbe med, det er inspirasjon og kompetanseheving. Alt fra inspirasjonsaktiviteter som dette her, til foredrag, workshop, hackathons og etter hvert når verden endrer seg, og seminar og studiereise. Vi har i tillegg et sterkt rabattert tjenestetilbud for dere som vil inn og kjøre prosjekt her. Enten om det er et lite prosjekt der du trenger en liten dose med kunstig intelligens inn i tjenesten eller løsningen din, til større banebrytende prosjekt som og industrielle prosjekt som er både drevet av og basert på kunstig intelligens. Vi snakker ikke bare da om verdens mest anerkjente programvare for kunstig intelligens, IBM Watson, som du for øvrig får gratis i den perioden du jobber på prosjekt sammen med oss. Men også forretningsutvikler, så kan dette her med problemløsning og data scientist, som kan alle disse kompliserte tingene med strukturering av data, datainnsamling, trene og kode løsninger, som skaper en reell verdi for din virksomhet. Vi tar imot helt umodne prosjekt, og med det mener vi prosjekt der du står i dag. Du har noen data, men du vet ikke helt hvordan du skal gjøre det, til mer modne prosjekt som der du faktisk trenger en AI-kompetanse. Vi har også en metodikk kalt IBM Garage Method, der vi gjennomfører en 5-dagers workshop sammen med deg og dine partnere. Da går vi gjennom en prosess, og du kommer tilbake etter 5. dagen med en MVP, som du i stillhet og ro kan kikke på og se, gir dette nok verdi til oss til at vi kan sette i gang investeringer og skalering av den løsningen. Vi vil også i prosjektfasen identifisere om de ulike caser som kommer inn
gir muligheter for å støtte blant annet fra Innovasjon Norge eller og faktisk kanskje fra EU. Eller du har behov for en bachelor eller en masterstudent, så vil vi kunne hjelpe med å skaffe tilgjengelige ressurser på det. Er du en startup, så har vi også mulighet for å hjelpe deg gjennom våre partnere. Mer om det tilbudet som Norwegian Cognitive Center har, finner du på vår nettside. Avslutningsvis så er det også viktig for oss å informere om at Norwegian Cognitive Center er plattformagnostisk, og hvilken plattform du har dine data på, det er et ikke-tema hos oss. Det er også en av grunnene til at IBM er valgt som teknologipartner. Det er derfor med glede jeg setter over til Luke Vredenberg, som er IBM Norge sin teknologidirektør. Hei. I min jobb som CTO møter jeg mange kunder som ønsker å vite hvordan de kan få mer verdi ut av dataene sine. Abelia har gitt oppdrag tidligere i år til Menon Economics å gjøre en studie av hvordan det står til med dataøkonomien, som de kaller det. I den undersøkelsen fant de allerede ut at verdien av data i Norge utgjør allerede 150 milliarder kroner årlig, og omtrent 100 000 arbeidsplasser. Dette vil øke til 300 milliarder fremover. I de diskusjonene jeg har med våre kunder, så er det veldig opptatt av kunstig intelligens og det å bruke den til å forstå de dataene de sitter på en mye bedre måte. Og det gjør for meg og for oss i IBM at det er tydelig at data er ikke bare en naturressurs. Data er faktisk den som driver digital transformasjon. Digitalisering gjør at vi kreerer data. Digital transformasjon har sørget for at vi, eller kunstig intelligens, gjør at vi kan gjøre endringer i måten vi bruker dataen til å ta beslutninger på. Så kunstig intelligens utgjør egentlig verdien av dataene. Og dette skal kjøres da på en dataplattform som vi kaller for HybridSky, hvor man kan velge og vrake hvor man ønsker å plassere dataene sine og kjøre sine AI-modeller. Så for oss er det data er en naturressurs, kanskje ikke helt riktig. Data blir faktisk forretningsmodellen. Og det ser vi også internasjonalt, ikke bare i Norge. Det er bare en ulempe, en utfordring. Vi ser i mange rapporter, også våre egne, at noen sier 60%, andre sier 70%. Jeg velger å si i hvert fall 50% av de dataene som produseres blir ikke utnyttet. Vi tekker ikke ut de verdiene som vi har liggende i de dataene. Og hvis du tror at det er alvorlig, se hva som skjer i fremtiden. Vi kommer til å bruke mye mer data fremover. Vi kommer til å produsere mye mer data. Og det er en stigning på 500-600% i de nærmeste 5 årene. Hvis vi fortsetter å ikke utnytte dataene, så har vi et stort problem at vi ikke tar de mest optimale beslutningene i virksomheten våre. Så her har vi en mulighet til å bli mye bedre internasjonalt, men spesielt da i Norge. Så for oss, data er den nye forretningsmodellen. I stedet for at det er en naturressurs, det er det som utgjør måten man driver virksomheten på i fremtiden. Og den datadrevethet, kombinert med kunstig intelligens, gir oss kunnskap og innsikt i både måten vår virksomhet fungerer, men også omverdenen. Slik at vi kan predikere hva som kommer til å skje, og handle ut ifra det, eller forstå hvorfor ting ikke går som de skal internt, slik at vi kan endre måten vi jobber på. Og den kompetansen er basert på de dataene vi har in-house under management, som vi kaller det. Og det er flere og flere nå i finansbransjen, investeringsbransjen, som ser på hvilken data et selskap sitter på, og setter verdi på det. Slik at dette utgjør en total vurdering av sunnheten av virksomheten. Men det er ikke til å underkjenne at dette er en reise. Derfor kaller jeg min presentasjon «Hjelp av IBM
til din kognitive reise. Som dere kan se, og dette undersøkelser som MIT Sloan og Forrester har gjort, og de gjentar disse undersøkelsene annet hvert år, hvor 85% av bedriftene over hele verden ser data og AI, eller kunstig intelligens, som en strategisk mulighet for å få opp verdien, for å øke verdien, men også skape ny verdi. Mens de fleste organisasjoner som befinner seg omtrent i midten, så ser vi at markedet beveger seg til høyre, til mer innsiktdrevet self-service-analyse, så kundene og ansatte som kan gjøre analyse selv, til å bli helt transformert med en datadrevet businessmodell. Så spørsmålet er da, hvor befinner din virksomhet seg på denne skalaen? Og hvordan har dere tenkt å utnytte de dataene dere sitter på? Det vi har sett, der hvor man begynte å utnytte dataene sine, det er i kundekontakten. Alle er kjent med en oppvekst av mange ulike chatbots for å gjøre customer service mer automatisert og faktisk også bedre kvalitet. Samtidig at man da sparte kostnader gjennom at det er mer og mer automatisert uten at mennesker blir brukt i besvarelsen av de forspørsene man får fra kundene. Men økt kundeverdi gjennom kundekontakten, det er bare begynnelsen. Det er mange andre bruksområder for kunstig intelligens. Og noen av disse kan dere se her. Det første selskapet, det er faktisk et virksomhet i Amerika, helsevirksomhet, som har i samarbeid med IBM, basert på Watson Machine Learning, utviklet sin egne predictive models for å forutse sepsis i pasienter. Sepsis er en av de store dødsårsakene over hele verden. Det betyr at folk som har blitt operert eller er syke, får faktisk en blodforgiftning. Og det kan man med disse modellene forutse. En annen fantastisk eksempel er Woodside, hvor man har brukt Watson til å grave ut informasjon eller kompetanse ut av mange dokumenter, bygget opp over flere titalls år om hvordan oljeplattformene deres har blitt bygd og hvordan de brukes, som gjør at den kompetansen er lett tilgjengelig for de ansatte, slik at de ansatte kan fokusere på, analysere, få den kunnskapen gjennom Watson og så ta de riktige beslutninger. Og så er det også automatisering av arbeidsprosesset, måten man jobber på. Og der har vi en god del eksempler internasjonalt, men også en del kule eksempler i Norden og Norge. Smykfest for eksempel bruker predictive analysis gjennom å kombinere ulike datakilder, hver planlegging av når skal de ha vikemusikk hvor, og hvor menneskene befinner seg, for å faktisk redusere svinn av mat og drikke, slik at de produserer eller skifter de elementene til de plassene hvor menneskene befinner seg til enhver tid. Og dermed går mindre mat til spillet. Og så har vi et veldig morsomt eksempel da fra Norge som heter Grid AI. De har faktisk etablert en hel forretningsmodell basert på å utforske data gjennom å etablere en chatbot som intervjuer ansatte på måten de jobber på. Og den chatboten er da mulighet til å samle all den informasjonen fra de ulike ansatte, sette dette i kontekst, så genererer automatisk prosessmodeller basert på BPMN 2.0-notasjon, som gjør at hele digitalisering eller digital transformasjonsprosjektet, som ofte starter med å kartlegge hvordan man jobber i dag, blir mye mer kortsiktig, trenger ikke så mange tid og har lavere kostnader og er mye mer effektiv. Og alt dette her bruker de da Watson til å gjøre automatisert. Veldig kul eksempel. Og så har vi selvfølgelig da vårt samarbeid med NC Seawood Innovation Cluster rundt Aqua Cloud og det vi har gjort med ulike prosjekter. Det mest kjente er vel lakselys og hvordan man kunne spå oppblomstring av lakselys basert på historiske data. Så egentlig mulighetene er veldig mange. Så her er det bare vår egen kreativitet som begrenser oss i måten vi utnytter data og AI.
Så jeg har med meg en god del andre eksempler. Jeg har bare 15 minutter, så jeg får ikke tid til å gå inn i alle disse. Men linken ligger her, så dere kan gå og se på disse her selv. Det er mange videoer av kunder som forteller om sine historier, hvordan de har brukt AI, og da IBMs AI naturlig nok, til å utvikle modeller og kreere verdi og kunnskap. Så har jeg også blitt spurt da, hvorfor IBM, og hvorfor er vi med i Norwegian Cognitive Center? Først av vil jeg gjerne si at vi er veldig stolte av å være teknologipartner til Norwegian Cognitive Center. Vi har hatt allerede et godt samarbeid med NC Media Cluster og NC Seafood, og vi ser helt klart, og det ser det bildet allerede, mange interessante clusters som er samlet i ett sted, som er utrolig interessant å samarbeide med for IBM. Ikke minst fordi det er mange organisasjoner som er tilknyttet disse clusterene, som sitter på veldig mye kompetanse, industrikompetanse og data, som kan utnyttes og som deretter kan skape ny verdi og forhåpentligvis nye arbeidsplasser. Også for IBM. IBM er interessert i å etablere nye arbeidsplasser i Bergen dersom vi lykkes med Norwegian Cognitive Center. Men det er en ting til. Hvorfor er det interessant for IBM å samarbeide med clusters? Og det gjør vi over hele verden. Vi har samarbeid med startup clusters, men også clusters av industri, veletablerte industrier for å samarbeide. Og vi ser at kreativitet og innovasjon skjer når man samarbeider på tvers av industrier og sektorer. Ulike kompetanser, ulike industrier som lærer av hverandre, og den læringen skaper ny verdi. Så for oss er det veldig viktig å være med på den satsingen rundt kunstig intelligens. Og så er det også veldig vesentlig for IBM. Vi driver veldig mye med forskning, også på AI. De som sjekker, vi har vel nå 26 år verdensledende på antall patenter, og langt foran de fleste andre vi liker å sammenligne oss med. Men det som er viktig for oss med Norwegian Cognitive Center er at man har fokusert på operasjonalisering av kunstig intelligens. Det å anvende kunstig intelligens i bedriftene til å få effektivt verdi ut av bruken av det. Og vi er opptatt av å gjøre dette på en etisk og forsvarlig måte, gjøre det på den riktige måten med den riktige teknologien, gjøre det på slik måte at dataene er kundens egen eiendom og kundens kapital. Så det er mange aspekter her som vi liker, og vi ønsker gjerne å være med på Norwegian Cognitive Center. Så vi har da klargjort en del ressurser, kolleger fra meg i IBM her i Norge, men vi jobber også internasjonalt og gjør tilgjengelig kompetanse og teknologi fra IBM andre steder i verden. Og det som er det mest fremtredende, og det er heldigvis da i Europa, så vi trenger ikke reise så langt, vi har et samarbeid med vårt Watson Center i München. Det ble etablert for en del år tilbake med fokus på Internet of Things, men nå har man etablert et industrisenter i tillegg, som da har fokus på å hjelpe ulike industrier med å utforske mulighetene for at de kan ta i bruk kunstig intelligens med deres data for deres utfordringer. Så det vi gjør i det senteret i München, det er å kjøre workshops, vi kan kjøre demo, vi gjør opplæring, vi kan utforske ulike brukshistorier som dere kommer med, ulike problemstillinger. Vi henter inn eksperter fra hele verden, og hvis det trengs, vi har faktisk allerede diskusjon med to kunder i Norwegian Cognitive Center og IBM Research for å se om vi kan få til et samarbeid. Så her er det egentlig ganske interessant, en åpen invitasjon til dere å ta del av dette. Så hva vi gjør i München vises gjerne da i denne videoen her. Thank you.
Greetings from the IBM Watson Center in Munich. I'm Andrea Martin and I have the pleasure of leading this center. Let me also say how happy I am to be included in your meeting, even if it's just with a short video, because I'm a huge fan of operationalizing AI and getting value from it, and I'm keen on supporting you in your endeavors. Let me also say how proud we are as IBM that you have chosen us as a technology partner. But back to the center and how we can contribute to your efforts. You have seen in the short video before that we work along three pillars. We inspire new ideas, we build solutions with you, and we also help you scale them for production. And we have done so for numerous clients. In 2019, we had 450 different clients coming to the center and collaborating with us. Now, of course, times have changed a little bit, but we have changed all our offerings to be available virtually. Inspiration, building solutions, scaling, all of that can be done virtually. So you see what technology can do now and also for you to get a glimpse of the future. Maybe three examples. Port of Rotterdam used people from the center to start building a digital twin of their port to optimize port operations. With Siemens, we used an IBM garage approach and built a pilot for a CO2 advisor within 3 months. And last but not least, we have run 2 one-week design thinking workshops and hackathons with Innovation Norway to advance their digital use cases. And so that's the model I would like to invite you to, because we have a special so-called journey to AI and the future of work, including trustworthy AI, because what I find also in my role as an expert in the German Parliament Commission for AI, that trustworthiness is something that is really, really important to gain acceptance for AI solutions in a business context. So please come to the center, maybe in a virtual inspirational visit first, where we can discuss use cases and new ideas so that we can advance your use cases. And then hopefully soon you can come to a face-to-face visit so that we can start collaborating and building the first minimum viable products or prototypes. We could even do that virtually if needed. So I'm very much looking forward to welcoming you soon in the one way or the other in the Watson Center Munich. Så takk til Andrea for den velkomsten. Som sagt, vi veldig interessert å kjøre prosesser med dere som kunder og deltakere I Norwegian Cognitive Center. Undersøke de use cases, de problemstillingene dere sitter på, hvilken data dere har, og så kjøre en prosess I samarbeid med vårt garage center I Watson for å kjøre en 5 dagers workshop der nede for å utforske den problemstillingen, se på løsninger og komme med kompetanse fra vårt internasjonale laboratorier for å se hvordan vi best kan støtte den problemstillingen hos dere. Så vi veldig stolt og spent, og vi hjelper dere gjerne videre på den kognitive reisen som dere starter på. Takk. Stort takk til Luke. Data så gjentatt til det kjedsomlige nye oljen. Eller som Trond sa, fakta den nye gullet. En grunnleggende forståelse for hvordan data og kunstig intelligens endrer samfunn og forretningsliv kjempeviktig. Og det går helt ifra styrerommet, ned I administrasjonen, ned I organisasjonen og videre ut til sluttkunden. Før jeg slutter vil jeg oppfordre dere til å følge oss på vår webside, på Facebook, på LinkedIn og meld dere også gjerne på et nyhetsbrev. Jeg har en liten oppfordring til alle ledere. Få medarbeiderne til å melde seg på, for det at dette kommer til å påvirke ikke alle I en eller annen form. Og som vi har hørt tidligere, så handler det mye om kulturen I organisasjonen for å skape de endringene som skal til. Og det de ansatte. Neste arrangement fra vår side vil være 16. september, der vi får høre litt om hvordan 5G vil være en akselerator for videre utvikling av kunstig intelligens. Har du spørsmål eller ønsker et møte, ta gjerne kontakt direkte med meg, eller kontakt lederen for den næringsklynga du en del av, så skal vi prøve å hjelpe deg så godt som vi overhovedet kan. Takk for meg.